vakna han. Kilo kanskje? Altså, nå har du med brevet her. Det faktisk en bok. Når hun våkner etter hvert, vis nå brevet til kamera. Bare bla litt I det så vi får se det. Her 211 sider her. Så at... 111 sider, som altså ble 32 meter til sammen. Får ikke enda til Norge for å hitte sin prinsesse her. Anne-Rete, du gæren, men det greit nok. Men kom opp nå, du klarer å komme av. Anne-Rete Bygrev, 32 meter. Oi, dette blir fleit. Ah! Skal vi ta en rødhetstest nå? Altså, hvor mye rødere enn det det nå? Ja, ganske mye rødere. Ok. Dette her jo fantastisk at du virkelig har klart dette her. Du blir kanskje en forfatter, men det driter vi. Altså, du har vel da... Mycket bra skrivet. Ja, står den ordentlig der da? Ja, men det hemligt. En liten setning. Nei, det personligt brev her, så att men jag tänkte hon har nämnt en favoritlåt här som jag tänkte spela för henne då. Så att In the Dust heter den. Så att spela nu ja. Okej. Okay. Niklas från Atomic Swing ska nu så spela speciellt till Anne-Merete. Kan inte du sätta där? Så håller du mikrofonen. If you are young and almost out of regret, stay forever young, 'cause sparking you go to rust so fast when you are here.